sjekka først på appen temperaturen som er, og jeg har 20 grader i taket. Og hvis det er på en måte nærmer seg 2 grader, så slår jeg på varmen og varmer opp igjen. Smartbyggen synes jeg er veldig nyttig. Enkel å installere. Det er bare som en vanlig kontakt. Putter den i veggen og tar panelovnen som du har på. Og nå kan jeg gå inn i appen og velge å styre opp ovnen når strømprisen er lav. Og i tillegg så kan jeg ta på ovnen i noen timer før vi ankommer hytten, så vi har god lunk. Ved å bruke denne smartpluggen så har strømforbruket gått ned på hytten. Her er røykvarsleren som følger med i pakken. Og det fine med den er at den gir meg varsel rett i appen hvis det er røykutvikling på hytten. For å følge med på vannskader her på kjøkkenet med oppvaskmaskin og rørene, så har vi en sånn trygg, smart fuktsensor. Den har jeg bare plassert under kjøkkenbenken. Og skulle det være fuktskade under der, så får jeg varsel i appen som alarmerer meg om det.